Spill en stor interesse hos barn og unge, og skaper motivasjon og engasjement. Men som Beate Hygen pekte på i sitt innlegg, så det jo en arena som foresatte viser liten interesse for, og lærere, sammenlignet med for eksempel fotball. Det da slik at vi voksne pakker verden inn i våre referanser? Og så ligger det enorme muligheter i spill som vi rett og slett ikke vet noe om. Det nettopp det vi skal snakke om i den samtalen her. Velkommen til samtalen med tema «Hvordan utnytte mulighetsrommet gaming gir?» og «Hvordan kommer dette sårbare barn og unge til gode?» I stolene her så har dagens første foredragsholdere tatt plass, nemlig Robert Steen, Beate Hygen og Maren Johanne Nordby. Velkommen til dere. Dere representerer jo ulike perspektiver inn i denne samtalen her. Da NRK i 2019, Robert, delte historien om Mats, så ble den jo lest og delt av over 1 million nordmenn. Den ble diskutert i klasserom, på arbeidsplassen. Det var jo tydelig noe som virkelig på en måte, engasjerte og vekket noe i folk. Hva tror du kan være grunnen til det? Det jo riktig som du sier. Ja, det var helt overveldende. Det var ikke noe som var planlagt. Jeg tror det tok 5 dager, så hadde 1 million nordmenn lest historien. Det samme skjedde i de andre nordiske landene. Det skjedde i Storbritannia, det skjedde i Benelux-landene, og etter hvert også i Sør-Amerika. Så den treffer nok et eller annet som handler om noe mer enn bare den litt sånn emosjonelle historien om denne gutten. Og det jeg tror skjedde var at man fikk forklart det som i ettertid har vært forstått, og som jeg synes også Beate snakker veldig godt om. Det er et generasjonsfenomen. Den unge, oppvoksende generasjonen har funnet en arena som betyr veldig mye for dem, og som utvikler seg i veldig stor utstrekning til å være verdifull for barn og unge. Og så har vi som er voksengenerasjonen, og som sikkert ser på oss selv, i hvert fall gjør jeg det, som den mest kalde fremoverlente foreldregenerasjonen som noen gang har levd. Vi er til stede i våre barns liv, tror vi. Vi er på arenaene deres. Vi er på håndballhallene, fotballarenaene, musikkøvelsene. Vi kjenner alle foreldrene til vennene, tror vi. Vi er til stede på klasseundervisningssamtalene med foreldre. Vi er veldig til stede. Vi forstår våre barn, tror vi. Og så er det en arena som vi så til de grader har et blindpunkt i forhold til. Og det er vel først og fremst den delen av historien som jeg har fått tilbakemeldinger fra foreldre i forhold til, at jeg har åpnet øynene for noen. Jeg fikk et brev en dag fra en dame som jeg ikke visste hvem var. Hun skriver at du vet ikke hvem jeg er. Jeg sitter nå på kjøkkenet sammen med min mann og vår sønn. Han er 21 år. Vi har kranglet konstant i 5 år fordi vi synes han spiller for mye. Etter din historie så har vi egentlig nå tatt inn over oss at vi driver og krangler om noe vi ikke vet noe om. Vi viser ikke respekt nok til sønnen vår for hva som er viktig for han. Og nå har vi satt oss ned for å prøve å forstå. Og derfor så har du bygd en bro mellom meg, min mann og vår sønn. Og det takker vi deg for. Det et eksempel på mange sånne henvendelser som kom. Beate, du sier at du har merket en forskjell. Eller vi har snakket om det. At etter denne historien, når du holder innlegg, ja, det etter historien om Mats kom ut, så altså jeg har jo i noen år holdt litt lignende type foredrag som jeg har hatt i dag. Og hvor stemningen da i forsamlingen har vært litt mer fiendtlig etter at jeg har snakket. Men etter at historien om Mats kom ut, så merket man en stor endring på at folk må bli mer åpne for at kanskje ikke dette er så ille allikevel. Kanskje dette faktisk er noe som kan gi noe. Kanskje dette er noe positivt. Og at man er mer åpen for spilling, da, og at det er faktisk en hobby som eller ikke bare en hobby, men en way of life, altså en lidenskap. Det er litt viktig, som fotball kan være for andre. Den situasjonen, Maren, som Robert beskriver med høyt konfliktnivå, rundt et kjøkkenbord. Det er vel en situasjon mange av dine barn, holdt jeg på å si, de du følger opp, står i kanskje hjemme. Men hvordan opplever du det når du foreslår da, gaming som en inngang til å
jobbe med tiltak eller kartlegging? Når du foreslår det til PPT for eksempel, hvordan mottas det? Nei, jeg tenker, vi så jo Lasse I filmen fra Lørenskog kommune, og han sa jo noe om at dette jo barnas arena. Det sitter 30 eksperter I klasserommet, så du som lærer må tørre å tre inn I det. Og det, jeg tenker at det handler om, det det vi møter, at folk redde, fordi at de har ikke kontroll på hva som foregår der inne. De har ikke ferdighetene, og da skygger de også banen og lar barna ha den arenaen for seg selv. Men på en annen side så tenker jeg at for mange av de barna jeg jobber med, så har det gått veldig, veldig langt. Så en del av de foreldrene jeg møter har jo skjønt det, at spill det eneste som de kanskje har igjen, som normalt I livet, og som knytter det sosiale livet ut mot verden. Men så har de jo sagt mange år, ja, men dere må bruke den arenaen, dere må bli kjent man gjennom det. Men skolen holder tilbake at ja, men dette er ikke læring, dette ikke skole. Så jeg tror, sånn som Robert sa, det å bygge bro mellom ulike arenaer, at det går litt igjen I alle våre temaer. Da. Både bygge bro mellom foreldre og barn, men også bygge bro mellom elevens interesse inn I skolen. Men også, tenker jeg, altså, PP-tjenesten bør også gå inn I denne arenaen og se hvordan de kan forstå det, men bruke det til kartlegging og det å veilede, som vi har snakket om, med sosiale ferdigheter. Og observere det også og der, som kjempeviktig. Hva tenker du om det? Ja, jeg tenkte bare ville legge til at den arenaen her, som veldig mange på, hvis du lukker døra til den, ikke sant, det en helt verden som utspiller seg der, på godt og på vondt. Det ikke sant, det skjer også ting der, med eksklusjon, med mobbing, med, og for ikke snakke om trakassering. Det vet vi. Og hvis du har lukket den døra som lærer, eller som mor, eller som far, så har du også lukket døra til dersom noe fantastisk skjer der inne, men også hvis noe dårlig skjer der inne. Vil ditt barn da komme til deg? Vil ditt barn oppsøke deg? Og du, det her skjedde. Nei, for da vet jo det barnet at, og, ja, da får du I hvert fall ikke spille, ikke sant? Sånn at det, lukker du døra til denne verden her, så kan du også lukke døra til en av de viktigste arenaene I ditt barns liv. Det litt viktig at, man ser, da. Mm. Ville du følge opp på det? Ja, det slo meg når Beate holdt sitt innlegg. Du sa, Beate, at gjennomsnittsalderen på gamere var 34 eller 35 år. Hva betyr det, dere? Det betyr at for hver 10-åring som gamer, så det en 60-åring. Det altså en 60-åring for hver 10-åring. For å få en snittalder på 35. Så det jo ikke bare barn som der inne heller. Og det tror jeg også må være noe vi tar med oss. Vi har veldig fort, vi faller litt tilbake I den fella at det barn vi snakker om. Men vi gjør jo ikke det. Dette jo et samfunn, som du kaller det, Beate, som mye bredere og mye større enn som så. Og det må forstås på den måten også, når vi skal være foreldre og ha foreldrerollen I forhold til å guide og veilede barna våre. Fordi det den verden. Og så en liten sånn morsom historie. Jeg har jo møtt mange mennesker etter at denne historien ble kjent. Også av de nærmeste vennene til Mats. Anne var 64 når hun kom I begravelsen hans. Og hun sier at I gamingverdenen så eksisterer ikke alder. Der eksisterer ikke hudfarge, der eksisterer ikke funksjonsnedsettelser, der eksisterer ikke etnisk bakgrunn, der eksisterer ikke sminke og pene klær. Så for meg så gamingverdenen virkeligere enn den fysiske verden. For I den fysiske verden så klær vi oss ut, og det ikke tilfeldig hvilke ord vi bruker I forskjellige settinger og så videre. Vi har sikkert øvd litt før vi kom hit I dag, og så videre, og så videre, og så videre. Og så forteller hun en historie som jeg synes morsom, det var det som var årsaken til Sokore. Hun fikk barn sent I livet. Og var den som begynte å game først. Hun har 3 sønner. Og så introduserer hun gaming til sine sønner, treffer de I gamingverdenen, og så ser hun på meg lenge, tar en kunstpause og sier, vet du hva, Robert? Det var da jeg oppdaget at sønnen min humoristisk sans. Fordi det oppdaget jeg ikke I hjemmesituasjonen, hvor jeg kjeftet på at de ikke satt inn I kjøleskapet når de hadde tatt ut melk. De rydda ikke etter seg etter frokost og middag, og de kjeftet på meg, for jeg hadde ikke kjøpt den osten de likte så godt. Vi hadde de klassiske, tradisjonelle rollene til hverandre. Når vi kom inn I den gamingverdenen, så ble dette snudd på hodet. Så det en annen måte å interagere på, og det gir masse muligheter. Ikke sant. Maren, du hadde lyst til å legge til noe. Jeg tenker bare en liksom faktaopplysning, og det jo det at gaming tok jo av da det ble et sosialt aspekt I gamingverdenen. For før så var det jo mer lukka verden du satt på din PC, men da man la til det
sosiale aspektet så tok jo gaming av. Så jeg tenker at det er viktig å ha med seg. Derfor så åpner det også muligheten for at flere syns at det er interessant å spille, for det er noe mer enn bare det spillingen. Da. Ja, og det ser vi jo nå veldig under koronaepidemien. Ja. Så har salgstallene for sosiale spill økt veldig. Og bare sånn kjempeenkelt spill som Among Us. Ikke sant? Superenkelt, litt sånn rart spill. Kjempe, det kom for mange år siden, men eksploderte under korona. Viser det der behovet for å være sammen som spill da kan gjøre når vi nå begrenses i å være sammen. Men din forskning, Beate, den viste jo en forskjell på gutter og på jenter. Mm. Og som du knyttet kanskje litt til det her det sosiale. Ja, altså... Der fant vi jo i den aldersgruppen at det var en liten effekt av det å spille mye for jenter og det å gå ned i sosial kompetanse. Og vi lurte jo veldig på hva kan det her handle om. Og det vi ser er jo at det vi lurer litt på, da, det kan jo være det at jenter i større grad enn gutter kanskje ikke får det fellesskapet som guttene får i spilling. At guttene, dette er en større sosial greie for dem. Og det kan hende at jenter som spiller kanskje faller litt utenfor de andre tingene de andre jentene gjør når de ikke spiller også. Fordi at gamingjentene kanskje har andre interesser enn andre jenter, mens gutter, der er det en naturlig del av leken, en del av det sosiale. Det er en måte å tolke det på, da. Ikke sant. Men Maren, du jobber jo med barn med neuroutviklingsforstyrrelser. Og nå snakker vi jo mye om at det er mye sosialt i spill. Og så vet vi jo at det kan være nettopp utfordrende for mange barn. Hvordan skal man håndtere det på en måte i spillverden? Eller hva tenker du om det? Nei, jeg tenker jo at man må håndtere det med den måten at man er der og får sett det. Sånn som jeg også sa i innlegget mitt, at du kan ikke la et barn som strever sosialt i den virkelige verden bli sluppet løs i gamingverdenen alene. De trenger også veiledning og støtte der. Og det ble jo litt sånn som moren til Ole, hun var kjempebekymret for at Ole også skulle miste den arenaen. Og hun hadde sett at hun måtte gi ham veiledning for at han ikke skulle bli kastet ut og si stygge ting og ha feil jargong. Men han er kanskje mer tilgjengelig for veiledning på den arenaen, for dette er noe han mestrer. Han forenes rundt en felles aktivitet med andre barn og unge på samme alder. Og så tenker jeg også at for mange barn som strever sosialt, men klarer sosialt på spill, de kan jo snu helt om og bli for høye sosial status i en klasse. Som går nesten fra å være taperne i klassen til å bli en som folk ser opp til. Og det har vi også historier på, sånn at det er jo to sider her. Mm. Men nå er jo mestring har jo vært et viktig nøkkelord i dag. Og nå er jo pappaen enig i det, forskeren enig i det, statpedagogiveren er enig i at vi må jobbe utifra mestring. Og da må vi kanskje gå til spillarenaen. Men så er det jo ikke sånn da, at vi kaster oss inn i spillarenaen i hver en skole, over det ganske land. Er det uvitenhet, Beate, som gjør at vi holder igjen i skolen? Jeg vet ikke om det er uvitende. Altså, det kan være at det er litt sånn fremmed for oss, og at vi fortsatt har med oss noen av disse her fordommene som du har snakket med om. Ikke sant? At det, og jeg har en liten sånn teori på at i Norge så er vi, særlig i Norge da, det er veldig sånn ut på tur, aldri sur. Og da blir spillingen en sånn veldig kontrast, for man sitter stille, og man beveger seg ikke, liksom. Og at det ligger noen fortsatt når jeg spør i dag, hva tenker dere på når jeg sier ordet gamer? Da er det veldig mange som fortsatt sier, sitter helt alene, drikker cola. Ikke sant? Altså det er sånn, vi er fortsatt i den tankegangen, kanskje? Ja, Robert? Jeg traff rett etter at NRK hadde publisert historien min, så traff jeg en dame i en heis som hadde tydeligvis lest denne historien. Og så sier hun til meg at er det ikke rart, Robert, at vi som foreldre vi er opptatt av at barna våre skal klatre i trær? Fordi vi er et land med mye trær, og vi er ute på tur, mye sur, ikke sur, som Beate sier. Så det å klatre i trær, det er å skape moralsk voksne mennesker etter hvert. Men det å sitte og game, det er umoralsk. Og det er noe med den koblingen der som jeg tror fortsatt sitter i veldig mange voksne. Og så er det litt også dette at vi behøver ikke gjøre det så komplisert. Altså en Kahoot er jo også en gaming.
Så vi kan gjøre litt enkle skritt framover også. Jeg må innrømme at når jeg blir spurt om jeg er gamer, så gjør jeg jo det, men det er ikke veldig avansert. Jeg har en sånn quizkampen-greie som går med 10 av vennene mine, som jeg kan ta i en kaffepause eller noe sånt nå, og så føler vi at vi er nære. Mm. Og så har jeg en sånn wordfeud-greie med sånne ord som jeg lager i en kryssord-greie som jeg har med kona mi. Så vi er liksom litt nær hverandre til tross for at jeg er på jobb liksom hele tiden og sånt nå. Så man behøver ikke gjøre det så komplisert heller. Og det er det jeg synes liksom dere sier så godt også, at gaming er jo så mye, mye mer enn disse skytespillene. Mm. Det er så mye, mye mer. Ja. Det har jo Beate vist litt til i dag. Maren? Jeg kom på da du sa det der ut på tur, aldri sur. Og da vet man jo det at veldig mange mennesker har behov for åpne landskap og ha oversikt. Mm. Og gutten vi så i filmen også sa det at der har jeg kontroll. Jeg vet jo ikke om noen kommer å angripe meg bakfra eller forfra, men det er liksom min arena eller noe sånt, sier han. Og det har man jo også overført til spill. Det er mye åpne arenaer, det er landskap, så det kan jo hende at det vi tenker om på ut på tur aldri sur kan overføres til spill, for det er landskap, det er åpent, og det er luft rundt dem inni den verden også. Skal for Robert få komme siste innspill før vi skal ta spørsmål fra chat? For å koble det på, fordi i refleksjonen til Maren minner meg på at etter at jeg da begynte å treffe og snakke med disse vennene til Mats etter at han var gått bort, så forteller de meg blant annet at hver eneste dag når han logget på, så startet han med å løpe en halvtime. Han sitter altså i rullestolen som han ikke har forlatt på 10 år, og han starter i Azeroth, i dette landskapsbildet, med å løpe en halvtime hver eneste dag. Og det sier de, det var nok fordi at han hadde en opplevelse av det å få vind i håret, det å være ute, det å få disse opplevelsene. Og så vet jeg det utfordrer selvfølgelig, kanskje særlig min generasjon. Kan ikke få naturopplevelse av å sitte inne. Det er jo ikke mulig. Men det er jo det samme forholdet som jeg også opplevde. Du kan ikke oppleve en kjærlighetsrelasjon, bli forelsket til et menneske du aldri har møtt. Jo, du kan det. Du kan faktisk det. Det har kommet et spørsmål fra chatten, den kan jo gå til alle egentlig. For spørsmålet er, hvordan kan man utnytte gaming sitt potensial i skoler, hvor det ikke er kompetanse og det ikke er utstyr? Om det er noen som har lyst til å ta svaret på det? På en side så har jeg jo lyst til å si at skolene plikter jo til hver tid å ha tilgjengelige læremidler som bygger opp under læring og pedagogikk. Det står i opplæringsloven. Og jeg tenker at dette er et såpass viktig verktøy at jeg tenker at hver skole bør ha noe tilgjengelig. Men man trenger jo ikke tenke at man trenger et gamingrom for å få til dette. Man kan jo bruke hjemmesituasjonen, at de skal få med seg lekser hjem, hvor de skal beskrive karakteren de er i spillverden, eller at de skal fortelle fordeler og ulemper med spill. Altså, man kan trekke inn spill på mange måter, uten at man trenger å sitte i et klasserom og utspille en kamp. Og jeg tenker også, jeg snakket jo litt om koding, tenker at mikrobiten, nevnte jeg, det koster jo nesten ingenting og er et bittelite verktøy. Så det finnes så mange rimelige muligheter. Og jeg vet at på statped.no så er det omtalt spillet Keep Talking. Og det koster 79 kroner, og hvor det er et godt samarbeidsspill som man kanskje kunne ha fått til i et klasserom. Så det er mange muligheter, tenker jeg. Ikke sant. Det er ikke noe hvilepute, altså, at ikke du har noe gamingrom for å starte. Vi må begynne å tenke på å runde av. Jeg kjente at her kunne jeg sitte og prate veldig mye lenger. Men helt sånn avslutningsvis så tenkte jeg at dere skulle få lov til å komme med en oppfordring til de der hjemme som kanskje fremdeles etter denne samtalen her er litt skeptisk. Hvis vi kan starte med deg, Robert, har du en oppfordring? Jeg kan bruke det som Maren nå svarte som en bro, fordi jeg er ikke sikker på at premisset i spørsmålet som vi fikk på chatten er helt riktig. Vi har ikke kompetanse i klasserommet. Jo, det er jo det Maren sier, vi har jo 30 eksperter, de sitter jo foran oss. Så hvis jeg kan gi en oppfordring, så handler det jo egentlig om at vær nysgjerrig, lytt, spør. Det er ofte barn og ungene våre som er ekspertene. Ta den rollen, og som jeg sa i mitt innlegg i dag også, søk først å forstå, for så å bli forstått. Ja, jeg er veldig, veldig enig med deg da, og bare for å slenge meg på, ikke sant? Spør når barnet ditt har spilt, hvordan gikk det? Hvordan har du opplevd spill i dag? Hvem er det du møtte? Hva gjorde dere?
Vant du noe? Vant du ikke? Var det kjipt? Var det gøy? Gjør som når barnet ditt har vært og spilt. Spør som han har vært på fotballkamp. Vær interessert, vær nysgjerrig. Og så har jeg lyst til å bare komme med en bitte liten oppfordring til skolene. Arranger et LAN. Åpne opp gymsalen. Få elevene til å ta med seg PC-en eller utstyret sitt. Få de som er skikkelig engasjert i dette til å være med i arrangementkomiteen. Ha en overnatting. Ha en skikkelig happening på skolen. Det vet jeg noen har gjort med stor suksess. Maren, siste oppfordring til de der hjemme. Ja, nei, jeg hiver meg jo på det dere sier. Men jeg tenker jo det også at PP-tjenesten, lærerne, også må utforske denne arenaen med å spørre hva spiller dere? Hvorfor er spilling så gøy? Og hva er det du får til i spill som er så kult å være nysgjerrig? Det gjelder jo på alle arenaer, uansett om det er foreldre, lærer eller PP-rådgiver. Yes, nå er jeg veldig spent på hvor mange som skal arrangere LAN samtalen her. Tusen takk for at dere stilte til samtale, Robert Sten, Beate Hygen og Maren Johanne Nordby.